Operakjøpet ble etablert i 1962 av Helge Eide Knudsen i en kjeller på Gjellestad. I dag er vi et stort konsern med 16 varehus pluss en postorderavdeling. Ja, visjonen er jo å vokse i tråd med de siste års utvikling. Vi håper på en vekst på mellom 5-10% i året, omsetningsmessig. Det viktige for Sparekjøp når vi valgte en ny løsning var å få en løsning som var integrert, der vi kunne samle data gjennom hele logistikkjeden og gjenbruke disse dataene på en god måte. Når vi skulle implementere en ny løsning, så var det viktig for oss ikke bare å ha en god systemløsning, men også velge en partner som vi var trygg og komfortabel med. Når vi skulle gjøre valget vårt, så vektla vi bransjekunnskap og det å kjenne det markedet vi er i, og lokal tilhørighet som to viktige faktorer. De største utfordringene har jo egentlig vært i å holde god oversikt, og ved hjelp av det systemet vi har nå, så har vi det med at vi kan gå inn på en historikklogg og sjekke hvor kartongen har vært den her på huset. For å kunne da også avdekke feil og få rettet opp det, sånn at vi har en riktig beholdning til enhver tid. Det som skjer her er lisensmerkestasjon. Her blir alle kartongene merket med et unikt ID-identifikator, sånn så de i logistikkprosessen så vil det automatisk rutes dit som kartongen skal lagres. Videre så har vi bygd opp AX, sånn så det er en automatisk jobbberegning om natten, sånn så vi kan gjennomføre full batchbooking på dagen. Og det vil si at når vi kommer på jobben klokka 7 om morgenen, så er det å trykke på knappen og starte logistikkapparatet. Og da går kartongene ut fra innlagringsplassen og gjennom systemet og ut til de forskjellige butikkene. Selv om vi hadde en omfattende implementeringsprosess med Dynamics, så var det en prosess som gikk relativt smertefritt i forhold til de budsjettene og planene vi hadde. Selv om vi hos oss har startet 5 gamle systemer med da en ERP-løsning. Jo, klart for brukerne så var det en stor utfordring å ta i bruk et nytt system og nye rutiner. Det fordelen med et program som Dynamics er at det er et Microsoft-produkt, og det er basert på en brukergrensesnitt som brukerne kjenner fra før, gjennom de andre Microsoft-produktene som vi har brukt i mange år. Effekten av det nye systemet, der får vi ned alle de lange beregningstidene som systemet har per i dag, ved at den da gjør hurtige beregninger hele tida, i stedet for at den da må bruke 4-5-6 timer på å beregne, og da ikke kan ha annen aktivitet.